I forrige uke så var jeg innbytt til Danmark på stevne og var sammen med en pinsemenighet fra Randers. Og de skulle hit til stevne, og de har kommet riktig mange. Og det her er en sånn menighet som har noe av det samme som vi i Evangeliesenteret har. Så pastor Simon med hele sin skare fra Danmark, velkommen til å stille dere frem. De skal synge 2 sanger, og jeg tror dere kommer til å synge ikke for oss, men sammen med oss. For det er sanger som jeg tror vi kan absolutt være med på, både her oppe og der nede. Med
Det var bra. Pinsemenigheten i Randers. Flott å ha dere her.